God dyrevelferd i svineproduksjon, det er særdeles viktig ut ifra noen forskjellige hensyn. Det ene er at det er veldig økt fokus på dette med dyrevelferd ifra samfunnets side. En kan legge merke med at folk er veldig opptatt av dyr og dyrehold. Og da er det viktig at vi som bønder og svineprodusenter bidrar til å skape et godt inntrykk rundt hvordan vi driver, og at vi på en måte evner å drive produksjonen vår med fokus på en veldig god dyrevelferd. Det er den ene siden. Og så tenker jeg også at også for våres del så har vi med en stolthet knyttet til det å være svineprodusent, og knyttet til det å stelle godt med dyrene våre. Vi er jo glad i dyrene våre, og det er ingen motsetningsforhold mellom det å ha god dyrevelferd og ha gode økonomiske resultater. Snarere tvert imot så er det sånn at dyrene, de responderer veldig positivt og økonomisk på det å bli stelt godt med. Jeg tror det er veldig viktig at grisehuset våre tåler innsyn ifra andre, for det har jo noe med utstillingsvinduet vårt å gjøre. Det har noe med omdømmet vårt å gjøre. Det har noe med forbrukertillit å gjøre. Og i det hele tatt, det å på en måte fortelle historien rundt det å drive med gris, det tror jeg vi kan bli mye flinkere på. Jeg vil si at det er selvsagt veldig viktig å få til et godt samarbeid med Mattilsynet. Jeg tror det er et todelt ansvar. Det er viktig at bonden tar godt imot Mattilsynet. Og det er også veldig viktig at Mattilsynet opptrer på en profesjonell måte, og opptrer kanskje likt i alle tilfellene. Men stikkordet, det er samarbeid og det er dialog. Jeg tror på en måte at når det gjelder opplæring av ansatte, så er det et veldig viktig spørsmål. Vi har ofte utlendinger ansatte i grisehuset våre. Det kan være språkutfordringer og så videre. Men jeg tror det er veldig viktig at vi bruker nok tid og har nok fokus på dette med å lære opp de ansatte. Det er den enkelte svineprodusent sitt ansvar å drive innenfor regelverket. Det står utrolig mye på spill. Det har det siste året spesielt blitt avdekket noen tilfeller som er svært gjerne skoret foruten. Vi har sett noen negative medieoppslag som er til veldig stor skade for næringen. Derfor er det nå avgjørende viktig at vi klarer å bygge en kultur og en motivasjon i næringen vår, der vi på en måte unngår sånne ting til det. Ja, i forhold til lover og regelverk som produsenten skal forholde seg til, så har vi jo dyrevelferdsloven som gjelder alle dyr. Og så har vi en egen forskrift for produksjonsdyr som er veldig sånn generell. Og så har vi en forskrift som er spesifikk for gris. Og så har vi en retningslinje som går litt mer i detalj i forhold til forskriften. Og så har vi nylig fått en egen veileder om rotematerialet, og hva som er et godt rotemateriale. Ja, et tilsyn i en besetning, da kommer vi på gården. Vi kommer som regel uvarslet. Det er et lovkrav at vi skal komme uvarslet. Og da presenterer vi oss, og så sier vi hvorfor vi kommer, og hva vi skal se på. Og så spør vi mye om rutiner for tilsyn og stell av dyra. Og så er vi også spesielt opptatt av hvordan en steller og tar vare på syke og skadde dyr og tapere. Og så spør vi også gjerne om å få se helsekort og registreringer over syke og skadde dyr. Ja, hva rutiner har du på å tildeling av rotematerialet? Ja, rotematerialet tildeler jeg først om morgenen. Det kan være noen aviser, epler. Har jeg ikke noe av det, så blir det ofte noe høy, eller kanskje halm. Det blir litt å ta for hånden. Om kvelden så er det høytildeling jeg driver med.
Ja. Og det funker jo, som du ser her, sånn greit rotemateriale, synes jeg da i alle fall. Ja. Så det er da normalt at du har en tildeling såpass mye at vi i alle fall har til neste gang, og det blir jo ikke før i morgen tidlig en eller annen gang. Ja, jeg ser her at du har, nå har gått med strø og at det er... Ja, strø, det gjør vi normalt om morgenen. Mm. Og så fyller vi på, hvis det har vært litt stor forbruk i løpet av dagen, ja. Så kan vi hende vi fyller på litt, men normalt skal ikke det være nødvendig. Ja. Ja, hvis produsenten ikke har ting i orden, så må vi gi et varsel om vedtak. Og det vil si at han får et varsel om at vi vurderer å gi et pålegg om at han må forandre noe. Og på dette varselet så kan han komme med en tilbakemelding i forhold til om vi kanskje har vurdert noe feil, eller at han allerede har utbedret. Og så kan vi kanskje avslutte saken allerede da. Eventuelt så må vi fatte et vedtak, og da får bonden en frist om å utbedre tingene. Og så er det veldig fint hvis vi får en tilbakemelding når tingene er blitt utbedret. Så kan vi avslutte saken. Og av og til så må vi kanskje gi et hastevedtak hvis det er noe som haster veldig for dyrets ve og vel. For eksempel hvis vi oppdager et sykt dyr som ikke blir tatt tilfredsstillende hånd om.